Hatta IFs hovedtrener Rune Berger gir seg etter årets sesong. Overdimensionerte mønstertruck skal underholdning på crossbanen I Alta. Og bryting eller holmgang, det blir spennende I dagens utgave av Slaget I Hafrsfjord. Hei og velkommen! Helgas Adeccoliga-kamp gikk ikke veien for Alta. Møtet med Ullensaker Kisa endte 3-0, og mandag meddelte hovedtrener Rune Berger at han nå gir seg etter årets sesong over. Helgas oppgjør endte nok en gang med tap for guttene fra Alta. Kampen på UKI Arena var forholdsvis jevn, men etter ca. 30 minutter skårer hjemmelaget på corner. Alta presterer ujevnt, dermed kan Ullensaker gå til pause med overtak. Etter 82 minutter økes ledelsen til 2-0. På overtid settes punktum, og hjemmelaget sikrer seieren med 3-0. Etter søndagens tap det hele 10 poeng opp til sikker plass for Alta IF. Det var, 3-0 ble jo veldig stygt. Det siste målet burde vi unngå. Men det jo litt sånn at vi sender opp veldig mye folk, og så kontra dem inn. Det var synd. Ullkisa borte her gjerrig. Det veldig vanskelig. Så selv om jeg topplag som Sandefjord på onsdag, slik må skape sjanser på dem. Og ikke bare spøker det for plassen I Adeccoligaen. Nylig meldte Rune Berger at han gir seg etter årets sesong. Berger hevder det ikke noe dramatikk bak avgangen, men en avgjørelse han har tatt for lenge siden. Når denne sesongen ferdig, så har jeg vært i 6,5 år i Alta IF, og sånn sett fått vært med og vært sentral i all den tiden vi har vært I Adeccoliga, både som hovedtrener, sportsjef og assistenttrener og kombinerte stillinger der. Så. Og det ganske lang tid i en klubb, og spesielt I en klubb som Alta IF. Og det I tillegg til at det selvfølgelig også vurderes I forhold til min familiesituasjon og sånn at man er veldig mye borte, spesielt når man I jobben som hovedtrener. Så det har vært helt resultat uavhengig. En tjekkisk statsborger ble lørdag stoppet I tollen I Kivilumpolo sør for Kautokeino. Han var da på vei ut av landet med 75 kilo fiskefilet I bilen. Tjekkeren bare en av 19 turistfiskere som stanset ved tollstasjonen med over 2200 kilo filet til sammen. Sjef for grensekontrollen I tollvesenet region Nord, Tom Olsen, mener omfanget såpass stort at det kan true ressursgrunnlaget I enkelte fjorder. Nordkapp og Porsanger havn beholder førsteplassene blant krushavnene I Nord-Norge, melder Radio Nordkapp. Både Nordkapp og Tromsø har 112 anløp, men Nordkapp har flest passasjerer med et antall på 121.054. Det en økning på 36% sammenlignet med I fjor. Arbeidsledigheten gikk ned I hele Finnmark I august. Kautokeino, som har størst ledighet, gikk ned med hele 22 personer fra juli til august, melder NRK Sápmi. NAV ser stor bevegelse I bygg og anlegg, men omstruktureringene I gruveindustrien kan føre til lavere aktivitet I fylket. Den tyske brødretrioen Hot Wheel Brothers på turné I Norge, og søndag var de på plass på Kvenvikmoen crossbane I Alta. I forkant hadde de lovet overdimensionerte pickup trucks I et spektakulært show, og de leverte varene. Motoreksos, flammer og store monstertrucks var de som skulle til for å fylle stadion på Kvenvikmoen crossbane på søndag. Og stuntmann Michael Lemon har sammen med brødrene sine reist over hele Europa med showet. This is a family life entertainment show and you can see it on YouTube, you can see it on Facebook and the commentary of the people is actually all good, they enjoy it. Det ligger mye øvelse bak hvert eneste stunt som vises for publikum, men uhell kan skje. We have a good lot of practice, you know, but there's all time a little rest where you can say can stop it. It's everything has happened. We have for 3 weeks we was in Stavanger and one of our stuntmen break his arm. So yeah, things like that will be happen always. Det var både stort og smått å spore blant publikum, og Håkon Haldorsen synes det var på tide å få opp et slikt show til alt. Det kjempekult. Det ikke dumt at de har fått det hit til alt der. Store biler og mye lyd, det knall. Det var loft bilshow på to hjul og motorsykkelhopping gjennom brennende hindre.
Men det var ikke tvil om at det var monstertruckene som var den store attraksjonen. Det er jo selvfølgelig den store monstertrucken bak meg. Det er den kuleste? Ja, det er den desidert kuleste. Så ta ferd og kjøre på to hjul med bil og motorsykler, det er ikke kult? Nei, det ser du jo på Kronstad og rundt omkring, så det er ikke noe nytt. Freestyle-motorcross-kjøren Ailo Gaup er blant kandidatene til Action Sports Hall of Fame, melder NRK. Publikum er bedt om å stemme frem sin favoritt blant surfing, skating, snowboard, ski, sykkel og motorsport. Finnmarken kjemper mot 17 andre motorsporthelter. Og til slutt i dagens sending skal vi til Skydy Extreme. Det var store navn på plakaten da sykkelrittet ble avviklet lørdag, men i en helt egen klasse stilte unge jenter og gutter. Her ble det hard konkurranse, noe som viser at det uten tvil er blitt populært å konkurrere på sykkelsetet, også blant ungdommene. Klar, ferdig, gå, kom igjen! Det tilspisser seg om kampen om å bli konge og dronning i Hafrsfjord. I dag skal deltakerne kjempe mann mot mann, kvinne mot kvinne i Holmgang. Og det blir hakket vassere enn debattprogrammet med samme navn. Følg med rett etter været. Vi ses! Været presenteres av budfirmaet Stigs Bud. Været presenteres av budfirmaet Stigs Bud.